cannot. Kjør! Vi er i gang med dagens første ponyløp. En Diablo tar føringen ut fra start for utvendig tre Palmbakkens Diesel. Det er faktisk da to Reglis. Deretter fra 40 meter nummer 4 Miss Pysen. Fra 60 meter har vi fem Gullhagens Emrys som forbikjøres av seks Tarkan, sju Napoleon Dar. God start også for åtte Guinness. Kommer fram som sjette hest ned mot første sving. Galopp sju Napoleon Dar. Deretter har vi nummer 10 Calibus. 11 pullover står på 120 meter tillegg. Bak den finner vi 12 Ekslets Armani. Stukket til 13 Kumla Bysbekk, 14 Peinarve Tonado, avslutter gjør 15 Santos Sepp. En Diablo i føringen passerer første fem meter 2.23.8. En Diablo da som halvt utvendig har tre Palmbakkens Diesel via tredje spor 6 Tarkan. I rygg på Tarkan går 8 Guinness, skal opp for 9 Havana Trott. I fremre klinge også 2 Reglis og 4 Myspysen. Stykke til 10 Calibus. Bak den følger 14 Peinarve Tornado. Avslutter i øyeblikket, det gjør 11, nummer 13, Kumlaby Spekk. Nedover siste bortre langside med en Diablo får nå selskap av 8 Guinness som kommer fram og overtar føringen. 8 Guinness galoppleder 3 Palmbakkens Diesel. Galopperer også en Diablo. Opp som Andas 6 Tarkan. Med drøye 500 meter igjen av løpet da, så er det 8 Guinness som fører an. Har fått en 3-4 lengder til 6 Tarkan. Utvendig den kommer 7 Napoleon Dar. Men helt foran med 8 Guinness som springer inn mot oppløpet. Inn på oppløpet av 8 Guinness som har fått en 20 meter tilbake til de øvrige. Det er 7 Napoleon Dar som er an. Deretter 15 Santos et 6 Tarkan. 8 Guinness midt på oppløpet har fortsatt en 20 meter til 7 Napoleon Dar. Innvendig den kommer 15 Santos Set. Det blir Ragnar Rønning Okkenhaug og 8 Guinness som tar hjem dagens første ponyløp. Vinner foran 15 Santos Set, tredje 7 Napoleon Dar.
Gin S. Vant på kilometertiden 2.01,4. Vant foran 15 Santos Z og 7 Napoleon Dar. Vi ønsker ekvipasjen til 7 i plass. Dagens første landsdelskamp ble funnet av Gin S og Ragnar Rønning Okkenhaug. Gratulerer. Tusen takk. Du tok over teten, eller koblet grepet på siste bortre langside. Hva tenkte du da? Jeg tenkte at denne hesten er god. Han traver skikkelig bra da. Og så har du kjørt landsdelskamp før, men liten en. Kan du fortelle hvordan det er å kjøre med en litt større pony? Det er veldig artig. Det er artigere jo større hesten er, egentlig. Og hvor godt er det at Leangen og Trøndelag tar første seieren i dag? Det er veldig godt. Gratulerer så mye. Tusen takk. Gi Ragnar en stor applaus.